Alex, du ble en populær stuntreporter, og som vi så, Alex fikk med seg faste lydmann. Han er her i kveld, har gått imot Arne Schei. Wow! Arne Lindmann, har du? Det er så bra for deg. Jeg liker med å... Er du ikke på jakt nå? Nei, vi er ferdig med jakt. Han drar på elgjakt og regnjakt hele tiden. Hvor er Arne Lindmann? Jo, nå er han ute og skylder regnet. Håret rundt. Det er helt nydelig. Han er så bra Lindmann, men han må jo være en NRKs beste Lindmann. Det er så bra, det er så bra. Det er lenge siden vi har sett hverandre nå. Kjempe lenge siden. Ja, det er det. Han er så super. Det er ikke jeg som hadde han som burde vært TV-stjerne. Nei, det er ikke sikkert det. Ja, men husker du det? Du hadde alltid, det var alltid sånn, Arne, har du lyd? Husker ja, det husker jeg. Alle spurte dem det hele tiden. Ja, og de sto med de svære, Arne har lyd. Og så den mixeren og alt det der. Du ble til og med laget en sang som heter Arne har lyd. Lyd i boksen. Det er sånn, det er noen ting du ikke sier på filmset, ikke sant? Det ene er, har du lyd? Og så blir det sånn, ja, har Arne lyd? Så alle står og venter, fordi Arne har jo ikke lyd. Og så begynte det bare, og så var det sånn at, har Arne lyd? Arne har lyd, Arne har lyd! Og da var det sånn. Ja, da kan du begynne. Jeg synes at dette var fantastisk. Hver gang Arne hadde lyd, så måtte jeg liksom gratulere Arne. Og da kom jo han inn i bildet. Han hadde egentlig ikke noe der å gjøre. Og sånn sett så ble jo han sånn plutselig bare dratt inn. Du hadde jo den der svære mikken som henger i en ledning til Arne. Og så er det en ledning fra Arne til kamera. Men du løper jo av gårde, ikke sant? Og dro med deg han. Så han kommer liksom midt på den snora foran kamera. Han var lille hele tiden. Og du liksom bare slet han etter deg sånn. Kom igjen da, for! Ja, men det var jo så travel. Det var jo sånn tempo, vet du. Alex hadde sånn tempo, så jeg hadde nok med å følge med. Og så var det jo ledning av surra seg hele veien. Så det var jo sånn, du hadde så fart, vet du, hele tiden. Det er 20 år siden, og du ser helt like ut. Ja, men takk i like måte. Du var jo gammel da også. Ja, jeg var jo. Ja, men gud, du vil bare fortsette å lage TV, vet du? Bare hold på. Ja, takk. Ja, det er kjære, Arne. Jeg klarer ikke. Ja, det er så morsomt. Det er når Arne møter forskjellige folk. Men han har vært med i Pokkepartan. Men hvor er Arne nå når han dratt inn på Botswana? Ja, men det må ikke kollidere med elgjakt. Nei, det må du ikke gjøre. Arne, kjære deg. Jeg må jo bare spørre. Jeg skjønner jo at det må ha vært en helt spesiell tid å jobbe med. Alex, men er det en episode som du kan fortelle? Ja, det er ingen tusen episoder. Men jeg tror jo han der, da vi var midt i Nevada-ørken, han der admiralen der. Oi, han som var analfabet. Nei, ja, pensjonert admiral. Og han som... Han kommanderte alle de analfabetene i den leiren. Ja, han også... Og så var han i krig med, husker du, det er nynazistene, som hadde analfabeter, så de bombet den leiren hele tiden. Og Arne ble utstyrt med gevær. Han skulle forsvare seg til han møtte noen nazi. Ja, de sa jo det, hvis det blir sånn skyting, så må vi gå i dekning. Men når vi kom i den leiren, så kom han der med sånn skuddklar gevær. Og så vi lurte jo på hva det var, men han... Han var jo i krig med noen sånne nynazister som hadde leir 500 meter unna.
Så når de ikke hadde noe å gjøre, så brukte de skyte på hverandre og sånn der. Ja. Sånn der. Det var helt innsynet. Ja, ja. Og så var det ikke folk på mils omkrets der. Ja, så hadde han hausbitser, han hadde kanon også. Så hadde han kanonkul rundt omkring, akkurat. Ja. Men han klarte ikke å nå helt frem til campingvaren. Ja, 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 ja. Så alle hørte han var rett ned. Ja, så han fulgte gevær og skudd, og vi skaut. Husker du, vi skaut helt til det ble mørkt. Ja, vi skjøt mot dem. Ja, ja, ja. Og, men, og på bilvrak og alt. Ja, kjære Arne, dere var også i Memphis, og da ble du syk. Ja. Og så fikk du hjelp av livlegen til Elvis. Jeg fikk jo 40 i feber, jeg ble jo så syk. Plutselig fikk jeg en sånn omgangssyke. Og lå rett ut. Og så skjønte jeg at vi var jo med NRK, vi skulle jobbe i 2 uker. Og så var vi i Memphis. Og jeg visste jo om en lege i Memphis, Dr. Nikopoulos, Elvis sin lege. Han drar vi og besøker. Og da dro vi dit. Ja, ja. Og så kom vi ut, fikk vi ikke lov til å filme inne hos han da. Men jeg gikk jo inn til han, hadde Elvis sånne gullplater på veggen, og var det flotte stedet. Og så begynte han å eksaminere meg, jeg hadde jo feber, så sier han at you can fix me. You fix Elvis all the time. Fix me now. Yes. Og han sa bare, ja, ja, det kan vi gjøre. Så la han meg over da, på en sånn benk, og ga meg 2 sånne så svære gullsprøyter i rumpa. Gullsprøyter? Ja, og så fikk jeg bare, og så fikk jeg en så svær pille, som han sa var superpenselin. Pang. Og mens jeg satt der, så bare kjente jeg at feberen bare... Og jeg bare... Og på 10 minutter, så var jeg bare superfarm. Ja, men husker du det? Jeg kan komme ut, jeg var bare der, eller da. Jo, jo. Og da hadde jeg gått inn og vært dødsdykk. Ja, men husker du at du skulle jo ha en sånn der hostemedisin, og så sa hun der sykepleien hadde sagt, du må ta en spiseskje av den. Og så plutselig så hadde du drukket opp hele flasken. Husker du det? Og så gikk alarmen på det der legesenteret. Ja, alarmen. Man hadde drukket en flaske hostemedisin, og det var jo sånn Elvis hostemedisin. Ja, det er ikke greie. Og da sa han der legen, nei, nei, det går jo bra, ingen problem. Og han, og 2 år etterpå, så ble jo han dømt for overmedisinering. Ja. Alex,